Jeg av dem som har ulike grunner, som jeg ikke skal gå nærmere inn på her, er noe skeptisk til klimaforskernes prognoser for klimautviklingen for de nærmeste 10 årene. Men jeg er tilhenger av å anvende et føre-var-prinsipp på dette viktige området, og mener for øvrig at overgangen til grønn teknologi har svært mange fordeler, uavhengig av klimautviklingsproblematikken. Alle klimagassreduserende tiltak rettet mot alle typer produksjon, enten denne produksjonen blir brukt innenlands eller for eksport, inklusive olje- og gassproduksjon, er nyttige tiltak for å redusere det totale utslippet i verden. Men hva vil effekten være for det totale utslippsnivået på verdensbasis av at Norge de nærmeste 10 årene ikke utnytter det potensial som ligger i de norske nordområdene? Vil det bety at vi får lavere totalutslipp globalt? Verdens energibehov vil avhenge av etterspørselsutviklingen samlet i alle verdens land, og ikke minst av etterspørselsutviklingen i land som Kina, India og Brasil, som er sterkt på offensiven. Dersom Norge ikke tar i bruk nordområdene og gradvis trapper ned olje- og gassproduksjonen, er det rimelig å anta at andre oljeproduserende land vil øke sin produksjon, og eller at kullproduksjonen vil bli økt mer enn den ville ha gjort med større tilgang av norsk olje og gass. Og siden norsk produksjon antas å være mer miljøvennlig enn mange andre lands olje- og gassproduksjon, og svært meget mer miljøvennlig enn produksjon av kull, vil det samlede resultatet av en nedtrapping i Norge sannsynligvis bli høyere utslipp av klimagasser på verdensbasis. Faktum er at totale utslippsreduksjoner bare kan gjennomføres ved hjelp av globale tiltak, gjennom lovgivning og eller ved hjelp av prismekanismen. Til slutt, sikkerhetsproblemene angående olje- og gassproduksjon i nordområdene er det absolutt grunn til å ta på alvor.